God dag, jeg heter Thomas Thies Evensen, og jeg har svært lyst til å snakke om en endring I arkitekturen som går fra byggeri til humanisme. Poenget mitt studer den historiske arkitektur. Studer dens prinsipper, som da blitt klargjort med en slags folkelig oppstand med arkitekturopprøret. Hvordan kan vi arkitekter forsøke å komme dem I møte I stedet for arrogant å vise dem skulderen og si at bruk av ordet stygt og pent ikke tillatt I vårt vokabular? Hvordan skal vi vi kan ikke forlange at alle arkitekter, men hvordan kan vi omforme disse begrepene til operative faglige hjelpemidler? Jo, ved systematisk å studere de prinsippene, elementene som den 1800-tallets arkitektur består av. Ikke nødvendigvis å kopiere, men å forstå hva de sier. Og da det bare en 2, 3, 4, 5, 6 av dem som kan være en sjekkliste for politikere og utbyggere som de, når de kommer med søknad om å bygge ut et boligområde for eksempel, blir spurt om. Det ene når du har gater rundt, hvor har du målbygget? Hvor har du det bygget som avslutter gaten? Jeg vet ikke. Ja, men hallo, det et moment. Så kan du spørre I neste omgang, hva med enkeltbygningene? Hvordan står blokkene tett I tett som du har laget på bakken med sine ben, sin sokler? Strekke opp over og hodet på slutten, som til og med Corbusier snakket om var nødvendig. En bygningstredeling. Hvor det? Hvor karnappene som viser at man kommer ut innenifra og som deler opp den lange monotone fasaden I mindre hus, slik at nærheten for den som går der blir illustrert eller oppfattet? Hvor karnappene? Hvor hjørnetårnene som markerer gatekrysset og omgjør det til en plass? Hvor taket som glemt fullstendig og bare fremstilles som kasser og pappesker. Hvor taket? Hvor gesimsen? Tredelingen, beina nede, kroppen opp og hodet på toppen. Og ikke tro at dette prinsippet som funnet på. Det en vokabular. Det blokker, nettopp som man kan sette sammen til å bli en arkitektur med god formgivning, ulike bruk av farver og materialer, men som opprettholder det vi kaller nødvendigheten av arkitekturopprøret, nemlig fra byggeri til humanisme.